Nå er morgen her, og vi har begynt med et vedlikehold av båten. Alt gjør vi jo første gang, så vi har litt lære. Og har vel funnet ut det at vedlikehold, det fører til behov for mer vedlikehold. Heldigvis har vi fått det beste eksempelet på det på film. Tar han pils. Hans Preben, han skal skifte båt på bommen. Hva gjør du? Jeg bare borer opp litt grann, sånn at bolten går gjennom. For den gamle bolten, den var litt liten, så det har blitt skjevt inni der. Så har det presset seg litt inn. Bra. Hva gjør du? Etter. Det vi også har gjort, vi har fått nytt storskjevsfall. Er det ikke det der? Skjøte? Storskjevsskjøte. Eller storskjøte, kan man også si. Det er veldig god sau. Litt tunnere enn det var før. Så nå får vi ikke den dra gjennom. Det er helt bra. Er den lukka? Og så kan man fortsatt dra igjennom. Ikke bra. Det var litt dumt. Det må ikke sånn. Kanskje går an å stramme de her. Har du lyst til å senke ned litt på det? Har du tid til det? Jeg må jo nesten ned da. Famous last words. Oi, se på Thomas. Gjør du båten seilklar? Jeg skjønner ikke. Jeg har ikke snøring. Hva prøver du på? Jeg prøver å få rullet sammen, men jeg er ikke helt sikker på konseptet. Jeg må rulle begge samtidig, eller jeg ruller en av gangen, eller? Nei. Det er ikke godt å si. Vi har en litt annen kalesje. Det er da et helvete den også, da. Det er den jo. Etterpå så skal vi ut og seile denne båten. Thomas skal seile denne båten for første gang. Og da trenger han hjelp av noen erfarne seilere. Så kjøpte båt etter han. Som også har gjort det samme som han da, kjøpt båt uten å kunne seile. Men vi har jo vært ute med vår båt noen ganger nå, så nå føler vi oss ganske erfarne. Så nå skal vi hjelpe Thomas i gang. Det henger litt sterkt. Ja. Sett den i nøytral nå, den på vann. Ja, det er nøytral. Så der kommer vi opp. Så fremover igjen fra
skal vi ut med båten til Thomas. Han skal lufte den for første gang. Ikke verst. Nei. Det gikk jo kjempebra ut da. Det her er du jo født til. Overraskende. Det er han som gir meg en lucky charm. Ja. Det som også er veldig morsomt med denne båten, det er at før vi skjønte at vi kunne kjøpe oss katamaran, så var vi og så på en båt. Som vi for så vidt var veldig interessert i, men det hadde nettopp vært en annen fyr og sett på den båten. Og han var enda mer interessert, så han kastet seg over og kjøpte den før vi fikk sammen oss. Disguise! Og det var Disguise! Og så ble vi plutselig naboer. Ble vi naboer, ja. Ja. Koselig. Så her står jeg båtfolk. Nei. Det blåser ca. 5 meter i sekundet. Fra, er det nordøst? Ja. Men du må sikkert slippe opp et eller annet nå for å få... Det er fint dette da. Men det... Nei, det er dette her. Nå er det feil ut. Det er ingen effekt. Hvilket tau skal vi dra i? Du styrer den av serverene. Ja. Nice. Den her? Ja. Ja. Bare dra i den. Ja da. Men den låsen der funker jo ikke. Det var veldig rart at du kunne det her. Det her er den første helgeturen med besøk på veldig lenge. Hei, hei! Vi har med oss Alex. Loosening the rope. Få kontroll på tauet. Oi, oi, oi. Men vi har bare musikkene. Hvorfor? You so want, let me on, as you took me down to the bed. Nei, nå er du ute! Oh, Derek and Margaret.
Marjorie. So good to see you there. Hello. Yeah. Er det ikke sånn at man ikke skal gi fugle brød, egentlig? Ja, jeg tror de overlever. Jeg tror de overlever, men jeg tror det ikke så bra. De tror det er litt vondt i magen bare? Ja. Spesielt med det som... Bird killer. Hva passer det da? Det er sulten du kjører, jeg. Ja. Det var god, da. Oi! Var det varmt? Det var det nok. Men jeg har skrudd på kameraet. Ja, kom igjen, gjør det. Det er så mye opp i vannet.